faktisk foregår I virkeligheten. Og en veldig viktig ting bare det at si programmet du blir der, ja. There's a pie, there's a games that they've produced. Jeg tror faktisk at det å få sett karakterene kan bety at du får justert det synet. En verden for små gruppa. En verden for individuelt arbeid. Det må skolen må være og være med her og produsere en del filmer som du ser det som. At du kunne klare å produsere når tida kom til keynote speaker this year, as usual. We have a real good keynote speaker at